ønsker velkommen til de nyankomne på Mostanas camping og minner om ordensreglement. Froskemenn forbudt. Det forbudt å blåse opp andres madrasser enn deg. Husk at det ditt ansvar. Når du opptrer i dette tilfellet, så har også dør for hvert enkelt telt som skal være en pryd for nærblåsen og vise kultur. Vi holder oss til toalettene før middag. Det må innskjerpes at relevanget når det gjelder båttrafikken uomgjengelig. Vil den eieren av Destroyer S605 melde seg øyeblikkelig for feltpresten? Ha ikke pålegg liggende og åpen strand. Kaviar og korkbelt strengt forbudt. Så gjelder det aftenrollen. I aften er det binders. Nei, gunders.